styringtenkan. Så, har vi kontakten her, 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 her og her. Holder den kontakten. Ok, så nå gir jeg han muligheten til å få kontakt med ribbeina på siden til overlagen din. Det utnytter han, for det er nyttig for han å få mer informasjon om hva jeg deler med. All informasjon han får om meg er bra. Det er bra selvforsvar. Vi har havnet her. Det er liksom ikke veldig skummelt klangbrekk det der, da. Det er sånn utsky. Det er skummelt. Og da havner jeg her. Ok? Og nå er det jeg som har overtaket. Han beskytter seg selv. Jeg går inn i tenkene. Han får mulighet til å få mer informasjon her. Og så lenge han har kontakt med den albuen, så kan ikke den gjøre sånn. Skjønner du det? Så hvis den går hit, så bør han da... Nei, nei, nei. Så bør du ligge den. Akkurat. Akkurat som man bør bli med denne hånden her, så ikke den kan gjøre noe muskler. Han bør ikke miste kontakten. På samme grunn så bør han bli med denne hånden.